Velkommen til en ny vlogg. Nå starter jeg en vlogg rett og slett fordi at jeg ikke har lyst til å vente mer. Jeg har fått en junkyard-pakke som jeg skal åpne veldig snart. Det er middag først. Det er litt gøyere å ha unboxing da. Det synes jo jeg selv med. Selv om det hadde jo gått fint å bare vise dere plagget. Men det er litt gøyere å ha unboxing i en video. Så da starter jeg en vlogg i dag til mandag. Klokka er sånn 4. Jeg begynte praksis igjen. Så jeg var der. Tenker dette her kan bli en 2-dagers vlogg. Skal egentlig ikke noe spesielt, men det er jo sånne blogger de ser ut til at dere liker. Så nå skal jeg ned og spise middag. Mamma lager potetball. Det var godt å få mamma hjem igjen, ass. Så skal jeg vise dere hva jeg fått fra Junkyard. Jeg innså akkurat når jeg kom hjem og så meg selv i speilet for å se hvor kort håret jeg er. Jeg er jo nesten Bob. Men nå blir det ekstra kort da, for det dras litt inn sånn på sidene. Så det er jo egentlig litt lengre her i fronten. Jeg liker det. Ikke misforstå. Men det er uvant. Lyst er det også. Åh, potetball må være noe av det beste jeg vet. Ser ut som tidens fengselsmat, men fy faen så godt det. Dårlig oppmøte til middagen i dag, mamma. Hva sier du om det? Dette her liker ikke oss. Det blir siste gang. Hei, Mister. Hallo. Ja, jeg sover det. Nå kommer pappa. Nå er det dårlig stemme. Nei, tull. Da gleder jeg meg. Jeg var så heldig å få plukke meg ut et par ting fra Junkyard denne morgenen også. Nei, nå er det faktisk en stund siden siste, ikke det? Tenk oss kan begynne med det jeg gleder meg mest til. Jeg har forresten en rabattkode, tror jeg. SofieL20, som vanlig. Tenk jeg bare sier det med en gang. Jeg tror jeg glemmer dette her. SofieL20, som gir dere 20% rabatt på alle fullprisvarer. Så ikke salg eller noe sånt. Alt som ikke er nedsatt fra før, fullprisvarer, med andre ord. Og den er gyldig til og med 5. april. Og så står det også gjelder for NODE, DK, SE, Sverige, sikkert Norden da. Finland og EU. Ja. Så jeg bestilte meg disse her, og de har jeg hatt faktisk på Junkyard, sånn påminnelse på når de skal komme tilbake in stock, eller når de skal komme, for de satt der løggere lenge. Det er for så vidt ikke den fargen her, det er den mest vanlige, men jeg tenkte jeg må bare ha med et par. Så jeg tok dem i, nå sitter jeg og skravler, så vet du ikke hva sko jeg prater om en gang. Linker på resten av. Og de jeg ville egentlig ha, det er jo de som er sånn svarte, men de er jo dritkule disse her også. Det er bare at de er kanskje litt lettere å bruke da, de svarte. Men jeg tenkte, jeg må ha med et par. De er dødskule. Det er et eller annet med de, fordi at 3-4 år siden, så hadde dette vært sånn, hva i helst ikke. Jeg har aldri gått med, men nå er det blitt inn for det første, og de er jo dritkule. De er så kule å style til sånn høye tennissokker, og bare en tights og noe kult oppe. Det er cool! Jeg tror det egentlig er løpesko da, faktisk. Det er jo treningssko også, men jeg kommer jo til å bruke det som sånn vanlige hverdagssko. Disse tok jeg i 38, så det er true to size, kjenner jeg. For det er det jeg bruker. Jeg må av og til opp i 39, men det måtte ikke noe, så da er det normal størrelsen. Nei, fy faen så kul. Disse skal jeg ha på meg fremover. Og så bestilte jeg en hettejakke. Det er jo så nice at det er så inn som det, for det er jo skikkelig deilig plagg egentlig. Sånn, du kan ha det åpent, du kan ta det av deg, du kan se kul ut. Samtidig som det er dritchill. Den bestilte jeg i størrelse medium. Kunne sikkert hatt small også, men jeg liker jo litt sånn oversized. Jeg tror det er sånn samme fasong som den genseren jeg har. Denne svarte Nike-genseren jeg har. Og den er skikkelig deilig, og stor hette, ser du sånn. Jeg skal prøve den på meg med en gang. I dag har jeg forresten på meg en BH for første gang i historien. Jeg bruker bare disse Calvin Klein BH'ene, men nå kjøpte jeg meg en Pauline, nei, Kapal var det. Litt nice, men det er sånn, med alle BH'er, når du har gått med deg i mange nok timer, så begynner jeg å liksom klø over ekle. Men jeg har ikke kastet den frem enda, jeg skal snart bytte til treningsklær, jeg skal på bodypump. Yes. Denne. Det var et blinkskudd. Herregud, så deilig. Og dette er sånn jeg kommer til å bruke både til å chille i, og som litt sånn
kulere, litt sånn dressed up på en måte, med sånn turtleneck under og noen kule jeans eller et eller annet. Og sikkert sånn, så han slenger over meg på trening eller ja, til trening. Skikkelig deilig, herregud. Og så bestilte jeg meg også, for den forrige junkyard-holden, da bestilte jeg meg den grå bukse. Og så gikk jeg inn på den nå. Jeg liker skikkelig godt fasongen på den, og så så jeg at jeg hadde den i svart også. Jeg er ikke sikker på om det er helt samme fasong, men samme i hvert fall. Modell. Nei, jeg tror det er samme. Og det er jævlig chill, for det så er nice som faen. Det er denne her i grå, og den satt som et skudd. Jeg har den i størrelse small. Den er bare skikkelig nice. Jeg skal ha den på melto. Denne kommer jeg til å bruke masse, føler jeg. For dette, den grå er jo litt sånn, jeg går ikke til alt. Det er ikke hver dag jeg har hatt med grå bukser, liksom. Men svart, det kan gjenbrukes hver dag. Og så bestilte jeg også en jacket fra Urban Classics. Her har flest fått med dere at Urban er blitt en del av Junkyard. Eller omvendt. Nei, det er Urban som er blitt en del av Junkyard. Så jeg bytta ut alle Urban-butikker med Junkyard, liksom. Det er litt stilig. For nå kan du gå og handle i en Junkyard-butikk. Fysisk handle i en Junkyard-butikk. Men anyways, bestilte en jacket i litt sånn rød-grønn, litt sånn typisk old-fashioned mønster da. Sånn bestefar på 70 år bruker. Men det er kult, det likas. Jeg bestilte meg et nytt av det hårstrykket her, som jeg også har og bruker som faen. Jeg har det i beige, og så hadde jeg det i brunt, men det mistet av en eller annen grunn. Så bestilte jeg det igjen da i brunt. Og det var egentlig det, så jeg tenkte jeg bare prøve på meg jakka og buksa. Så dere får se. Faktisk ganske tjukk jakke. Så denne tror jeg det er fint går an å bruke sånn nå. Jeg vet ikke hva temperaturer det er der dere har, men her er det i hvert fall litt sånn 0-5 grader. Jævlig. Så i dag tidlig så fikk jeg ikke opp, fikk ikke til å låse opp bilen min, fordi det hadde sikkert fryst seg. Så jeg sto i 10-15 minutter og sleit med det, måtte vekk om mamma. Og akkurat når hun kom ut og liksom hadde kledd på seg, så var jeg sånn, jeg fikk det til. Her ser dere litt bedre. Både fargene og fasongen og ja. Dette var ikke helt min stil med å ha hette under og sånn. Jeg bruker jo disse her med litt, til litt sånn finere antrekk. Og her er buksa. Jeg får sikkert vise dere noen outfits senere i vloggen. Men akkurat nå så får dere bare se sånn her. Skikkelig deilig bukse. Og den er også true to size, så no need to go up or down. Nå har jeg laget så lenge og vurdert å droppe, og jeg fortsetter litt sånn. Jeg får nå fått klett meg treningsklær, så vi får litt ekstra motivasjon da. Sporty Spice. Får litt på nye treningsklær igjen. Se hvor kul. Herregud, det er jo dritkul å trene med da. Nå tar jo jeg med meg hukka skoene mine. Og jeg får lyst på nye treningsklær, for at jeg elsker å føle meg kul på trening. Nå gjør jeg det da, men etter en gang så bruker jeg dette til vask, liksom. Og så, ja. Nei, fy faen, se hvor kul jeg var. Med disse skoene. Jeg synes dere liksom så det ordentlig. Se hvor kul jeg er. Herregud. Hvis dere ser det, så igjen, in stock. Grip Johnson. For det er den etter der lenge. Men da går det oss. Jeg ble faktisk litt motivert når jeg fikk på meg klær. Hvordan ferdig er dette forresten? Hva rydde jeg for en time siden? Så har jeg bare bombardert det. Dette er klær som hang på et tørkstativ da, så. Og så har jeg bare ikke orket å lagt det ned i skuffen, men hallo, det går jo nå i hvert fall å legge alt på én stol. Ikke liksom spre det utover. Da er det noen timer senere. Det var body pump, det var nytt program i dag. Det var litt nice faktisk. Alt er gøy med noe nytt. Det er forresten kvinnedagen da, de glemte jeg nevne, så på overskudd. Gratulerer til alle kvinner, jenter, damer. We are awesome. Nå er jeg sulten igjen, og dritfin, by the way. Tenkte kanskje jeg skulle lage meg litt noodles. Comfort food. Faen. Åh, jeg er så usunn. Jeg føler spesielt det kommer frem i disse videoene. Forresten, så sinnssykt fornøyd med disse her. Herregud. Dere har det på meg der inne. Nå er jeg litt gnagsår etter et par sko jeg hadde på meg på torsdag. Så det var litt ubehagelig
ubehagelig på ene skoen, men på andre så kjente jeg at det ikke sånn typisk Nagsjø-sko da. Det var bare fordi jeg hadde det ett fra før. Kjøp dere disse. Bruk koden din. Jeg har sagt det før, så er det igjen. Lifehack. Putt sriracha-saus oppi. Sånn vanlig Mr. Lee-nudler. Da blir det så masse bedre og spicy. Naturfagstime. Ja. Hva er Siemens? Hvor mange watt er det på en saltplate? Ja, det aner ikke. 2 kW. Ja. 3 min 8 sek på hvor minutt skal begynne å koke. Mest 2 kW. Hvor langt er det? Tipper du bare det? Det regner ut. Men du sa hvis det er 2 kW. Jeg tipper det kan være at det ser ut som det er litt mindre enn 2 kW. Jeg synes det er litt skummelt å si sånn, men nå er jeg på 21.801 subscribers. Hvor gøy hadde ikke det vært å nådd? Hvor ambisiøs skal jeg være? 22.000 da, i mars. Abonner. Og så unsubscriber folk fordi de ikke liker meg. Det er sånne tanker jeg. 22.000 innen mars. Da blir det en 22.000 special. Men nå er det natt. Klokka er 11:30. Skal opp klokka 7, så det er også bra. For jeg har sikkert 7 timer søvn, for jeg søvner sikkert ikke før. I hvert fall 12. Faen, nå får dere med at jeg ikke dusjer. Jeg har helt planen om å ta en dusj i morgen til. Bære kroppen da. Det ble ikke så mye svett i dag. Ikke at jeg har noe å si, for man skal gjøre en dusj etter trening. Men jeg har trent som faen, men noen dager så bare er man litt sånn varmere i kroppen, og da svetter jeg masse mer. Skjønner dere hva jeg mener? Jeg ser ikke at man... Faen, hvorfor driver jeg å unnskylde meg? Jeg er bare ekkel. Nå skal jeg legge meg. Hjemme fra dag 2 i praksis, og i morgen har jeg 2 undervisningstimer. En i samfunnsfag, en i naturfag. Jeg skal ha med imperialismen. Det er drit lenge siden jeg har hatt om det, så jeg må skikkelig sette meg inn i det i dag. Nå blinker batteriet. Men se hva som har skjedd her. Og så har jeg fått på glassrekk og erk. Der mangler det blanke. Se hvor fint. Her blir det digg å ligge og sole seg i sommer. Men nå skal jeg ha meg litt mat, og så skal Annie Martin ut og ta bilder. Og så må jeg vel lade kameraet mens da. Første antrekk å ta bilder med, og det som var mest kjedelig, egentlig. Mamma lager middag, så rekker jeg ikke kjøre noen plass enda, men jeg lurer på om jeg skal prøve å ta det bare rett utenfor her, med dette rekkeverket. Hva synes, Sofia? Sånn at du trekker igjen. Det ble dritbra. Sånn at du trekker igjen. Next outfit. Hvem sa de kikkene og blande svart og brunt? Det var ikke meg i hvert fall. Nybrillene fra Big Book. Den er fra Gina. Bukser fra Nelly. Skoer fra Nelly. Veske fra Naked. Så da stikker vi og tar det bildet her. Det antrekket her. Og nå tar vi med oss 2 andre antrekk også, så får skifte i bilen. Sånn at vi kan ta i byen. Men i Martin skal begynne å jobbe for meg, liksom. Tjene penger på å ta bildet. Så det er det første prøvedag. Se da. Skikkelig sånn kule brille. Følte jeg kledde det også. Disse andre tynne som jeg har brukt. De er kule. Når jeg er helt langt ned på nasen, men jeg kan ikke gå med det sånn til vanlig. Disse føler jeg kan det med. Kan jeg drite inn av tommelen opp? Tommelen opp. Denne kan vi finne en fin gate til. Kjøre en annen vei enn jeg bruker. For å få noe nytt. Og så kan vi ta ett inn i garasjen. For det er lenge siden. Og så kan vi ta ett med stuen. Men da tenkte jeg kanskje jeg kunne kjøpe en is og ha det i hånda. Så kan du få en is hvis du vet. Nei, du er ikke så glad i stuen. Det er ikke jeg heller. Oi, det er jo litt skjev da. Nå skal jeg ta første bilder. Og dette er så lenge siden at det blir litt sånn klein. Det er liksom midt i gata der folk bor. Nei, faen at jeg er skjev da. Litt sporty slash ikke sporty antrekk. Nei, i slutt med papirstenger. Last but not least. Nei! Forbannet tommel. Herregud, du må jo ha blitt verre med på den. Jeg fant han i Martin inn på butikken. For å kjøpe meg en Monster eller en Red Bull eller noe. For nå skal jeg sitte og jobbe. And I need some energy. Jeg må bli trøtt. Jeg kan ikke søve nå. Jeg har forresten tatt masse bilder. Så nå kan dere forvente litt antrekk på Instagram fremover. Alle sa gå og bilde oss. Ja da. Det
Da har jeg nailet ikke helt i denne posen der. Åh, disse skoene. Fy faen. Er det bare jeg som synes uklare bilder er litt kule? Sånn, denne er jo kjempeklar. Så denne er litt sånn... Jeg synes det er litt kult. Det er litt sånn in action. Disse ble bra. Dette var kanskje mine favoritter. Det så så tern ut. Og så likte jeg antrekket godt. Og så er det der jeg så utenfor hjemme da. Dermed var noe grei. Sjukt fin bakgrunn. Neimen, det var monster. Nei, gud, hva bra. Det var monster altså. Helt sult. Ja, det har sikkert fått til nytt da. Nå har det gått en liten stund. Jeg måtte forresten avbukke Zumba. Jeg vet ikke om jeg sa jeg skulle på Zumba en gang. Jeg så at jeg ikke hadde tid til det, for jeg har to undervisningstimer i morgen, som sagt. Jeg skal ha om evolusjon i naturfag, naturlig utvalg og sånn. Om imperialismen i samfunnsfag. Og jeg har jo ikke hatt det siden forever. Så jeg har litt dårlig om ketchup da. Ketchup. Come on, ketchup. Men akkurat nå trenger jeg en dusj for at sminka meg sånn ekkel og ha med en varm dusj nå. Skulle egentlig tatt med et bad, men jeg har tenkt på det de siste dagene, men jeg tror ikke jeg er tid akkurat nå. Åh, jeg føler morgen blir sånn den verste dagen i praksis, for det er to fag, og det er liksom første undervisningstimene, det er alltid skummelt, og så er det to timer på en dag, og så nye tema. Så jeg må bare få unnagjort morgendagen. Så, slutt! Ok, nå ble jeg oppriktig irritert. Åh, nå tenkte jeg ikke over det. Jeg tar den av tommen. Faen altså, stopp meg. Hva var det de hadde? Vi skal forsøke å gå litt systematisk til verks. Tiver for koloniseringen. Uff, nå er jeg ganske stresset, kjenner jeg. Men jeg skrev litt sånn notater og manus, eller litt sånn. Jeg må jo ha noe å pugge på en måte. Jeg må jo, ja. Og så tenkte jeg å skrive et tankekart på hva da, uten å liksom se på hva som står, bare for å teste meg selv. Å, herregud, dette er ikke spennende for dere, sorry. I'm so sorry. Men klokka begynner å lærme seg leggetimen. Jeg har jo litt tid på skole i morgen, men da. Det er andre time og fjerde time jeg skal ha, så jeg kan øve på. Åh, fy faen, kan jeg drite i? Dere bryr dere så jævla lite, herregud. Det vet du, jeg har lite å prate om når... Nei, dette er jo livet mitt. Åh, sorry ass, jeg kjeder dere. Dere skal ha klikket opp ut for lenge siden. Da gir jeg meg. Håper dere likte denne her. Hvis dere gjorde det, gir den en tommel opp. Og abonner på kanalen, uansett om dere likte denne eller ikke. Så snakker vi oss i neste video. Adios.